Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Jeg skulle egentlig ha vært på jobb i dag, men det blir ikke sånn da. Får vi i hvert fall, mest sannsynlig, altså jeg har fortsatt muligheten da. Men mest sannsynlig så blir det ikke sånn da. Og så er det en øvelse som jeg har i dag, som jeg sannsynligvis heller ikke kommer til å møte opp på. Da blir det ikke mest sannsynlig at jeg møter opp på jobben, og at jeg mest sannsynligvis ikke møter opp på denne øvinga. Jeg er en unnasluntrer, det er ganske dumt. Jeg har laget en sånn video som dette for en tid tilbake. Så dette er del 2. Jeg er en unnasluntrer, del 2. Ja. Ja, hvorfor holder jeg på sånn? Hvorfor har jeg ikke fortsatt? Altså, hvorfor startet jeg med det i det hele tatt? Altså, jeg vil jo ikke være en sånn person. Det er ikke sånn at jeg vil være en sånn person som vil være en unnasluntrer. Det er bare at det... Sånn som jobben da. For eksempel da, så er det at jeg har så lett for å unnasluntre. Hvis det er et eller annet, for eksempel at jeg da står opp om morgenen, og så hvis jeg da har stått opp såpass sent da, at jeg da får dårlig tid til og så spiser frokost, så da kan det... Det er ikke garantert, men det er en veldig... sannsynlighet for at da er det garantert at jeg da ikke drar på jobben. Ja. Eller at jeg da gjør noe privat. Ja. Som gjør at det går mye... Ja, ja, ja. Det der... min KTT er et problem-videoene. Som forteller... om at jeg bruker mye tid, ja. Når jeg gjør noe med det at jeg er kåt, ja. At det går mye tid, da, til det, når jeg gjør noe med det når jeg er kåt, ja. Og så får jeg ikke tid til rest, altså, resten, eller altså, altså resten, altså det, eller det andre da, altså, eller det jeg egentlig skulle gjort da, eller, ja, det er det som er, ja, det som, eller det jeg skal gjøre, da. Ja. Det er det som jeg pleier å gjøre, og så gjør jeg. Ja. Det som er... Ja, det som er, ja, det er det som jeg pleier å gjøre. Ja. Det er veldig dumt at jeg er en unnasluntrer. Ja. Henning Martinsen, dette må du slutte med. Altså, når jeg først er på jobben, så er jeg jo flink. Jeg er kongen, jeg. Nei, ja. Nei, men altså, skal ha til en krone på hodet hver gang jeg kom hver gang jeg kom på jobben.
Men jeg, altså altså jeg kan, hvis jeg vil, da. Det er bare at jeg har en tendens til å så være en unnasluntrer. Ja, jeg er en unnasluntrer. Ja, det er jeg jo. Det er en uvane jeg har. Men det er ikke sånn at jeg gjør det hele tida. Nei da. Nei da. Nei da. Nei da. Jeg var på jobben i går. Men det er i dag, så altså ja. Så ser det iallfall ikke ut som det blir sånn foreløpig, da, at jeg kommer meg på jobben. Nei. Er det et eller annet jeg ikke har sagt ferdig i denne videoen? Jeg er ikke helt sikker, jeg bare lurer. Eller ja, også vil jeg jo si det ferdig, da. Hvis det er noe jeg ikke har sagt ferdig, men jeg vet ikke. Nei, jeg veit ikke. Hvis det er tilfellet, så kanskje jeg kommer på det før jeg har stoppa oss å filme. Før denne videoen er avsluttet, filminga. Jeg vet ikke. Men jeg, iallfall så kanskje det er en eller flere av dere at det er, ja, at det er, hva vet jeg, det som ser denne videoen. At det er en eller flere. At det faktisk er en eller flere av dere som ser denne videoen, som kjenner seg igjen. Altså, ikke for oss å være frekk og slem, men altså, det er veldig lett at man, ja, hvis du for eksempel si at du går på skolen, da, og så er det for eksempel, si at det er mandag, da. Og så står du opp. Du våkner, og så står og så ja, du våkner jo først. Og så står du opp, og så tenker man at man skal på skolen. Ja. Man tenker sikkert noe annet også. Men at, ja, det kan godt hende. Men iallfall så at man har også den tanken at jeg skal på skolen i dag. Men så kan det være at det plutselig skjer, at det er et eller annet som skjer, som gjør at man da ikke drar på skolen, eller kommer seg til skolen allikevel. Fordi at man, ja, hva som helst. Ja. Det er jo veldig tullete, da. Ja. Altså, for da altså da tenker jeg ikke sånn veldig, at man er veldig dårlig. Det er ikke det jeg sikter til. Da mener jeg sånn at man for eksempel at man skal sykle, da, og så blir det noe tull der, da, som man ikke får sykla, da. Som man da også
får man ikke tatt bussen. Og så veit man at man må gå. Og da gidder man ikke. Jeg er en unnasluntrer, dessverre. Men det kan gjøres noe med. Ja. Jeg skal hatt en kone. Ja. Jeg har jo tre samboere, da. Men det er ikke akkurat det samme. Rart de ikke sier noe. Dere strammer meg ikke opp. Hallo! Ja. Det blir den fjerde samboeren. Etter hvert. Ja, eller om en stund. Jeg vet ikke når, jeg. Men iallfall altså det å så være en unnasluntrer, det er ikke noe jeg er stolt av. Det er ikke noe at jeg tenker at yes, jeg er en unnasluntrer. Det skulle vært en rød løper som blir lagt ut for meg, altså. Og så går jeg på den mens jeg veiver med flagget. Det norske flagget. Jeg er ikke stolt av det, altså. Det er ikke det, altså. Nei, absolutt ikke. Nei. Det er en uvane jeg må bli kvitt. Ja. Men altså Men altså, det er ikke noe man må sammenligne med alkoholisme. For det er ikke på det nivået. Nei, det er det ikke. Nei da. Det er ikke det. Nei da. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.